Leksjon 1. Bakeeventyr. Det høres herlig ut. Jeg burde prøve å bake noe selv en gang. Det burde du absolutt. Baking kan være en så morsom og givende opplevelse. Jeg er enig. I tillegg er det en fin måte å slappe av etter en lang uke. Nøyaktig. Hva slags godbiter tenker du på å bake? Kanskje noen sjokoladekjeks. De er alltid en publikumsbehager. Flott valg. Alle elsker kaker, og de er relativt enkle å lage. Sikkert. Jeg kan allerede forestille meg hvor godt de vil lukte mens de bakes. Bare pass på at du ikke spiser opp all deigen før den skal i ovnen. Ha! Det er definitivt en utfordring, men jeg skal prøve å motstå. Leksjon 2. Visa Ventures. Jeg har tenkt på min kommende utenlandsreise, og det er fornuftig å sjekke visakravene først. Absolutt. Du vil ikke ha noen overraskelser på flyplassen, ikke sant? Nøyaktig. Jeg hørte at noen land har veldig strenge regler. Det er viktig å vite hvilke dokumenter du trenger før du drar. Ja, jeg vil sørge for at alt er i orden for å unngå stress i siste liten. Har du sett på hvor lang tid søknadsprosessen tar? Jeg har lest det kan variere, så jeg bør søke så snart som mulig. Det er et smart trekk. Du kan nyte turen uten å bekymre deg for papirarbeid. Høyre. I tillegg vil jeg utforske så mye jeg kan mens jeg er der. Leksjon 3. Historiehemmeligheter. Underveis har jeg innsett at hun måtte finne på en historie for å komme forbi de amerikanske vaktpostene. Det høres vanskelig ut. Hva slags historie ville hun fortelle? Kanskje noe troverdig, som å besøke en venn eller delta på en konferanse. Flink. Det handler om å overbevise dem, er det ikke? Absolutt. En god forsidehistorie kan utgjøre en stor forskjell. Hun må være veldig flink til å tenke sånn på beina. Definitivt. Rask tenkning er viktig i slike situasjoner. Jeg beundrer hennes kreativitet. Det er ikke lett å finne på noe på stedet. Ekte. Men hvis hun klarer det, kan det føre til store eventyr. Leksjon 4. Tankefulle gaver. Du vet, for å hjelpe meg, har jeg innsett at en god gave ikke trenger å være noe som koster mye. Jeg er helt enig. Det er tanken som teller. Nøyaktig. Noen ganger kan en enkel gest bety mest. Som et håndlaget kort eller en favorittbok? Ja. De personlige berøringene viser at du virkelig bryr deg. Det handler om å forstå hva den andre personen verdsetter. Høyre. En omtenksom gave kan skape varige minner. Og det fører ofte til en dypere forbindelse mellom mennesker. Det er sant. Det handler ikke om materielle ting, men følelsen bak. Leksjon 5. Prisdiskusjoner. Jeg ønsket å diskutere vilkårene i avtalen vår fordi jeg er enig i at prisen virker litt høy. Jeg forstår bekymringen din. Det er viktig for begge sider å føle seg komfortable med avtalen. Nøyaktig.
Hvis vi kunne forhandlet oss frem til en rimeligere pris, ville det vært flott. Kanskje vi kan se på lignende tilbud for å se hva markedet foreslår? Det høres ut som en smart idé. Det kan hjelpe oss å finne en mellomting. Ja. Vi bør sørge for at begge parter føler seg fornøyde med resultatet. Jeg setter pris på din vilje til å diskutere dette. Det gjør prosessen jevnere. Selvfølgelig. Kommunikasjon er nøkkelen i enhver forhandlinger. La oss ta sikte på å fullføre noe som fungerer for oss begge. Leksjon 6. Ryddige rom. Du vet, jeg har funnet ut at det virkelig hjelper. Du føler deg lettere og mer i fred med en ryddig plass. Absolutt. Rot kan virkelig tinge deg mentalt. Det er utrolig hvordan organisasjon kan endre tankegangen din. Ja. Et rent rom gir klarere tenkning og bedre fokus. Jeg har lagt merke til at jeg er mer produktiv når miljøet mitt er ryddig. Det er et godt poeng. Det er som et friskt pust. Nøyaktig. Det handler ikke bare om estetikk, det handler om å skape en rolig atmosfære. Og det kan også være veldig terapeutisk å rydde opp. Ja. Det er befriende å gi slipp på det du ikke trenger. Leksjon 7. Treningsmål. Vel, jeg prøver å både gå ned litt i vekt og bygge muskeltonus på samme tid. Det er en balansert tilnærming. Har du startet en spesifikk treningsrutine? Ja, jeg har blandet kondisjonstrening med styrketrening for å nå begge målene. Det høres effektivt ut. Variasjon kan også holde ting interessant. Nøyaktig. Det forhindrer kjedsomhet og holder meg motivert. Har du også justert kostholdet ditt for å støtte treningsmålene dine? Absolutt. Jeg fokuserer på full mat og holder meg hydrert. Det er nøkkelen. Ernæring spiller en stor rolle i treningssuksess. Sikkert. Jeg føler at jeg gjør fremgang for hver uke som går. Leksjon 8. Viktig å pakke. Jeg skal sørge for å pakke lett for turen min, men jeg lurer på om det er noe nødvendig jeg bør ta med. Det er en god tilnærming. Du ønsker ikke å bli tinget av tung bagasje. Nøyaktig. Jeg tenker på å ta med allsidige klær som jeg kan mikse og matche. Flott idé. Lag kan være svært nyttige for skiftende værforhold. Bør jeg også vurdere noen spesifikke elementer for aktiviteter jeg kan gjøre? Ja. Hvis du planlegger fotturer, er solide sko og en vannflaske et must. Godt poeng. Jeg pakker også med et lite førstehjelpsutstyr, for sikkerhets skyld. Det er veldig smart. Å være forberedt kan gjøre turen morsommere. Jeg skal lage en sjekkliste for å sikre at jeg ikke glemmer noe viktig. Leksjon 9. Wildlife Wonders. Jeg hørte om den siste turen din. Dyr må ha vært spennende å se. Det var det virkelig. Hva så du under eventyret ditt? Jeg så en hjort, fugler og til og med en familie med kaniner. Det var utrolig. Wow. Det høres ut som en perfekt dag i naturen.
Fikk du noen bilder? Ja, jeg tok ganske mange. Hjorten var så grasiøs da den beveget seg gjennom trærne. Jeg kan tenke meg. Dyrelivsfotografering kan virkelig fange de spesielle øyeblikkene. Definitivt. Hvert dyremøte føltes som en liten gave fra naturen. Jeg elsker det perspektivet. Det gjør at hver utflukt føles meningsfull. Jeg kan ikke vente på mitt neste eventyr. Jeg er ivrig etter å utforske mer. Leksjon 10. Oppfinnsom kommunikasjon. Jeg har tenkt på mulighetene ved å finne opp kommunikasjonsenheter. Det er et spennende felt. Det er så mye potensial for innovasjon. Absolutt. For eksempel leste jeg nylig om hvordan Balzon utviklet en metode for å sende meldinger ved hjelp av lyssignaler. Det høres fascinerende ut. Å bruke lys til kommunikasjon kan revolusjonere måten vi kobler på. Ja. Tenk deg å kunne sende meldinger umiddelbart over lange avstander uten tradisjonelle nettverk. Det kan endre alt fra nødkommunikasjon til hverdagsmeldinger. Nøyaktig. Mulighetene er uendelige, spesielt med fremskritt innen teknologi. Jeg elsker ideen om å blande kreativitet med praktiske løsninger. Jeg også. Det er inspirerende å tenke på hvordan ideene våre kan påvirke fremtiden. Leksjon 11. Perfekt vær. Fint vær vi har i dag, ikke sant? Ja, det er en vakker dag. Perfekt for en spasertur i parken. Jeg er enig. Solskinnet løfter virkelig humøret mitt. Det får alt til å føles mer levende og levende, ikke sant? Absolutt. En dag som denne krever å nyte naturen. Kanskje vi til og med kan ha en piknik hvis vi har tid? Det høres herlig ut. Frisk luft og god mat er en perfekt kombinasjon. Jeg vil gjerne ta med litt snacks og et teppe så vi kan slappe av på. La oss gjøre det. Vi kan dra nytte av dette nydelige været sammen. Leksjon 12. Klessikkerhet. Jeg føler meg trygg og klar til å snu hodet i denne kåpen. Det er fantastisk. Det høres ut som du virkelig fant den. Ja. Passformen er perfekt, og fargen utfyller stilen min vakkert. Jeg gleder meg til å se den. En flott kjole kan virkelig øke selvtilliten din. Nøyaktig. Jeg føler at jeg kan ta på meg verden når jeg har den på meg. Det er ånden. Det er utrolig hvordan klær kan påvirke humøret vårt. Jeg er enig. Denne kjolen er ikke bare stilig, det får meg til å føle meg styrket. Du fortjener å føle det slik. Det handler om å uttrykke hvem du er. Jeg gleder meg til å slite den ut snart og vise den frem. Leksjon 13. Omfavne kreativitet. Jeg har eksperimentert med forskjellige maleteknikker, som vask og vått i vått. Det høres fascinerende ut. Disse metodene kan virkelig få frem livfullheten i farger. Ja, det gjør de. Har du noen tips for å omfavne kreativitet i kunstverket mitt? Definitivt. En flott måte er å gi slipp på perfeksjon og bare nyte prosessen.
Det liker jeg. Noen ganger finner jeg meg selv for fokusert på det endelige resultatet. Det er viktig å huske at hver feil kan føre til noe vakkert. Det er sant. Jeg skal prøve å omfavne det uventede oftere. Det burde du. Å la intuisjonen din veilede deg kan føre til fantastiske oppdagelser. Jeg er spent på å se hvor denne kreative reisen tar meg. Leksjon 14. Smakfulle herligheter. Denne retten er definitivt en publikumsbehager. Smaken er ren og tilfredsstillende. Jeg er helt enig. Det er utrolig hvor enkle ingredienser kan skape slik dybde. Absolutt. Det fremhever virkelig viktigheten av kvalitet fremfor kvantitet. Sikkert. Friske urter kan løfte ethvert måltid til neste nivå. Jeg elsker hvordan de tilfører både aroma og smak til retten. Nøyaktig. Det er som å legge til en skvett kreativitet til matlagingen vår. Har du noen hemmelige ingredienser du liker å bruke? Det gjør jeg. En klype røkt paprika kan virkelig heve smaken. Det høres deilig ut. Det skal jeg prøve neste gang. Leksjon 15. Prosjektfrist. Jeg er enig i at vi må fokusere på prosjektet. Har du sett fristen for det? Ja, fristen er satt til 2 uker fra nå. Det kommer fort. Vi må sørge for at vi holder oss på sporet. Absolutt. Vi bør skissere våre oppgaver for å sikre at vi overholder fristen. God idé. Å bryte det ned i mindre mål vil hjelpe oss å administrere tiden vår. Ja. La oss prioritere de mest kritiske oppgavene først. Jeg kan begynne å jobbe med forskningen mens du håndterer presentasjonen. Høres ut som en plan. Vi vil samarbeide for å få det hele til å passe sammen. Perfekt. Jeg er sikker på at vi holder tidsfristen med denne tilnærmingen. Leksjon 16. Friluftseventyr. Jeg skal definitivt på tur denne helgen. Kanskje vi kunne leie en båt for en fredelig seiltur etterpå. Det høres ut som en fantastisk plan. Å kombinere begge aktivitetene gir en perfekt dag. Jeg er enig. Den friske luften og den vakre naturen er akkurat det jeg trenger. Dessuten kan det være så avslappende å være ute på vannet. Nøyaktig. Vi kan nyte roen og nyte utsikten. Og etter fotturer vil en båttur være en fin måte å slappe av på. La oss sjekke værmeldingen for å sikre at det er fint ute. God idé. Jeg vil sørge for at vi får en best mulig opplevelse. Jeg gleder meg. Det vil være en fin måte å få kontakt med naturen på. Leksjon 17. Kontinuerlig reise. Å finne det som fungerer best for hver enkelt av oss er veldig viktig i vår personlige vekst. Faktisk. Det er en kontinuerlig reise, men det er så givende. Absolutt. Å lære å tilpasse seg er nøkkelen til å overvinne utfordringer. Ja. Hver erfaring lærer oss noe verdifullt. Det er interessant å se hvordan våre preferanser utvikler seg over tid. Nøyaktig.
Det som fungerte for oss før, kan endre seg etter hvert som vi vokser. Jeg setter pris på at vi kan dele denne reisen sammen. Jeg også. Å støtte hverandre gjør prosessen enda morsommere. La oss fortsette å utforske nye måter å vokse og lære på. Leksjon 18. Treningsbalanse. Jeg liker veldig godt kondisjonstrening, men jeg vil også begynne med styrketrening. Det er en god idé. Å kombinere begge vil gi deg en godt avrundet treningsrutine. Nøyaktig. Jeg føler at styrketrening vil bidra til å forbedre min generelle ytelse. Definitivt. Det bygger muskler og øker stoffskiftet, noe som er fantastisk. Jeg har hørt at det også kan bidra til å forhindre skader mens du gjør cardio. Ja, det er en stor fordel. Det er viktig å ha en balansert tilnærming til trening. Jeg burde nok se på noen styrketreninger for nybegynnere. Det høres perfekt ut. Å starte med lettere vekter vil hjelpe deg med å lette inn i det. Jeg er spent på å utfordre meg selv på nye måter og se resultatene. Leksjon 19. Romtilgjengelighet. Har du noen ledige plasser i kveld? Ja, vi har noen for rom tilgjengelig. Vil du se dem? Det ville vært flott. Jeg ser etter et komfortabelt sted å bo. Perfekt. Våre rom er koselige og utstyrt med alt du trenger. Det høres ideelt ut. Hvor mye koster de per natt? Prisene varierer, men jeg kan vise deg alternativene innenfor budsjettet ditt. Det setter jeg pris på. Jeg vil sørge for at jeg får best mulig verdi for oppholdet mitt. Absolutt. La oss ta en titt, så kan jeg svare på alle spørsmål du har. Takk. Jeg er spent på å finne et fint sted å slappe av i kveld. Leksjon 20. Prosjektdiskusjoner. Jeg har tenkt på de siste prosjektene våre. Jeg tror vi har noen gode ideer å utforske. Absolutt. Jeg synes vi bør diskutere dem i detalj. Det kan føre til noe fantastisk. Sikkert. Nevnte noen spesifikke ideer som fanget oppmerksomheten din? Ja, noen tok opp konseptet bærekraftig praksis, som jeg synes er fascinerende. Det er en strålende tilnærming. Å inkludere bærekraft kan tiltrekke seg mer støtte til prosjektet vårt. Jeg er helt enig. Det er ikke bare en god idé, det er viktig for fremtiden vår. Høyere. I tillegg kunne vi brainstorme måter å implementere disse ideene effektivt. La oss samle alles tanker og lage en solid plan for å komme videre. Høres perfekt ut. Jeg gleder meg til å se hvordan ideene våre utvikler seg til et vellykket prosjekt. Leksjon 21. Meditasjonsrutine. Det høres interessant ut. Hvor lenge pleier du å meditere? Jeg mediterer vanligvis i omtrent 20 minutter hver morgen. Det er god tid. Synes du det hjelper å sette en positiv tone for dagen din? Definitivt. Det sentrerer meg virkelig og hjelper meg å rense tankene mine. Jeg har ønsket å starte en meditasjonspraksis selv. Det burde du. Selv bare noen få minutter kan gjøre en forskjell.
Jeg er enig. Jeg vil gjerne lære forskjellige teknikker for å innlemme i rutinen min. Det er mange ressurser tilgjengelig, som apper og veilede økter. Flott forslag. Jeg skal se nærmere på dem for å hjelpe meg i gang. Leksjon 22, næringsrik mat. Ja, jeg liker å spise sunt. De gir viktige næringsstoffer uten overflødig fett. Det er nøkkelen for å opprettholde et balansert kosthold. Hva er din favoritt næringsrik mat? Jeg elsker å inkludere bladgrønt og magre proteiner i måltidene mine. Det er utmerkede valg. De er fulle av vitaminer og mineraler. Absolutt. Jeg prøver også å inkludere en rekke frukter for tilførte næringsstoffer. Det er en smart idé. Ulike farger betyr ofte ulike helsefordeler. Høyre. Jeg sikter etter en fargerik tallerken for å sikre at jeg får i meg en rekke næringsstoffer. Det høres deilig og sunt ut. Har du prøvd noen nye oppskrifter i det siste? Ja, jeg har nylig laget en quinoa-salat som var både smakfull og næringsrik. Leksjon 23, velbalansert rutine. Søndager høres ut som en velbalansert rutine for avslapping og forberedelse til uken. Det gjør det virkelig. Det er en perfekt dag for å lade opp og planlegge fremover. Noen tips til hvordan du får mest mulig ut av en søndag? Jeg anbefaler å sette av tid til både fritid og noen lette oppgaver. Det er en god idé. Å balansere moro med produktivitet kan være forfriskende. Nøyaktig. Jeg liker å lese litt eller gå en tur også. De høres ut som perfekte aktiviteter for å slappe av. De hjelper virkelig med å rydde tankene mine og gjøre meg klar for uken. Jeg skal definitivt prøve å inkludere dem i søndagene mine. Leksjon 24, rodeo-arrangementer. Jeg har lært om rodeo-arrangementer, og det er fascinerende hvor forskjellige de er. Absolutt. Hovedarrangementene inkluderer bronkoridning, barbekridning og bronkeridning for kvinner. Ja, og jeg synes stier-roping og bulldogging er spesielt spennende. Disse begivenhetene viser virkelig dyktigheten og tapperheten til rytterne. Nøyaktig. Hvert arrangement krever et unikt sett med ferdigheter og mye trening. Det er imponerende hvor mye dedikasjon som ligger i å mestre dem. Sikkert. Stemningen under disse konkurransene er elektrisk. Jeg kan bare forestille meg. Publikum må virkelig engasjere seg i handlingen. Definitivt. Rodeo er ikke bare en sport, det er en feiring av kultur og tradisjon. Leksjon 25, budsjettproblemer. Hva er dine bekymringer angående prosjektets budsjett? Jeg tror å øke budsjettet vil bidra til å løse mange problemer vi står overfor. Det gir mening. Et større budsjett kan gi bedre ressurser. Nøyaktig. Det vil gjøre oss i stand til å ansette mer kvalifisert personale og forbedre tjenestene våre. Jeg er enig. Å investere i kvalitet lønner seg ofte i det lange løp. Ja, og det kan føre til mer vellykkede resultater for prosjektet. La oss presentere vår sak for komiteen med solide bevis.
God idé. Å ha data som støtter forespørselen vår vil styrke argumentasjonen vår. Jeg er sikker på at med riktig budsjett kan vi oppnå gode resultater. Leksjon 26. Unik shopping. Jeg håper vi finner noe unikt under handleturen vår i dag. Jeg også. Unike gjenstander har alltid en spesiell sjarm. La oss starte med denne butikken her. Det ser interessant ut. Flott idé. Butikkfronten har allerede en unik stemning. Jeg lurer på hva slags skatte vi kan oppdage inni. Forhåpentligvis noe som forteller en historie eller har et personlig preg. Ja, det er den beste typen funn. Jeg elsker hvordan shopping kan være et eventyr i seg selv. Nøyaktig. La oss se hvilke overraskelser som venter oss på innsiden. Leksjon 27. Løpsopplevelsen. Løpet er en så spennende opplevelse. Det gjør det til en av de mest attraktive deltakeridrettene i verden. Absolutt. Spenningen hos både deltakere og tilskuere er smittende. Jeg elsker hvordan alle engasjerer seg og heier på favorittene sine. Ja. Det skaper en følelse av fellesskap og kameratskap blant tilskuerne. I tillegg er adrenalinrushet for deltakerne uovertruffent. Definitivt. Det er en unik blanding av konkurranse og feiring. Jeg tror det er det som gjør det så attraktivt for et bredt publikum. Avtalt. Det er flott å se folk i alle aldre nyte arrangementet sammen. Jeg gleder meg til å oppleve det livet. Leksjon 28. Protetiske innovasjoner. Jeg så nylig det fine arbeidet som ble gjort av Røde Kors og andre instanser for å erstatte tapte lemmer. Det er virkelig inspirerende. Fremskrittene innen proteser er bemerkelsesverdige. Men å lage proteser er en så kompleks prosess. Ja, det krever både tekniske ferdigheter og en dyp forståelse av anatomi. Jeg beundrer engasjementet til de som er involvert i å lage disse enhetene. Absolutt. De endrer liv og hjelper folk til å gjenvinne uavhengighet. Det er utrolig hvordan teknologi og medfølelse kommer sammen på dette feltet. Jeg er enig. Hver protese er et vitnesbyrd om menneskelig oppfinnsomhet og motstandskraft. Jeg vil gjerne lære mer om hvordan disse enhetene er laget. Leksjon 29. Rengjøring av rom. Unnskyld meg, kan jeg ordne med rengjøring av rommet under oppholdet? Selvfølgelig. Hvor ofte vil du at rengjøringen skal gjøres? Jeg tror annenhver dag ville vært perfekt for meg. Det høres fornuftig ut. Vi sørger for at rommet ditt oppdateres regelmessig. Takk. Jeg setter pris på oppmerksomheten på detaljer. Det er vår glede. Vi ønsker å sikre at du får et komfortabelt opphold. Det er flott å høre. Jeg liker å komme tilbake til et ryddig rom etter en lang dag. Absolutt. Det utgjør en stor forskjell i din generelle opplevelse. Jeg gleder meg til mitt opphold her. Leksjon 30. Fleksible arbeidsfordeler. Jeg hørte at de nevnte flere feriedager i møtet.
Ja, og en fleksibel arbeidsplan som mulige fordeler. Det høres fantastisk ut. Det er flott å se at bedrifter prioriterer ansattes trivsel. Absolutt. Fleksibilitet kan føre til økt produktivitet og arbeidsglede. Jeg er enig. Å ha flere feriedager gir bedre balanse mellom jobb og privatliv. Ja, det gir ansatte sjansen til å lade opp og komme tilbake uthvilt. Jeg håper flere organisasjoner vedtar lignende retningslinjer. Jeg også. Det gjør en arbeidsplass mye mer attraktiv. La oss følge med på hvordan disse fordelene implementeres. Leksjon 31. Bekymringer om offentlig sikkerhet. Jeg har tenkt på spørsmålene om offentlig sikkerhet i det siste. Det virker som mange bedrifter er for opptatt med å fokusere på fortjeneste. Jeg er helt enig. Ofte blir sikkerhetstiltak oversett til fordel for å øke inntektene. Ja, det er bekymringsfullt. Når profitt blir prioritert, kan det føre til farlige situasjoner. Nøyaktig. Både ansatte og kunder fortjener et trygt miljø. Jeg skulle ønske flere selskaper ville investere i sikkerhetsopplæring og protokoller. Det vil absolutt bidra til å redusere ulykker og forbedre den generelle tilliten. Det er viktig for bedrifter å balansere målene sine med trivselen til alle involverte. Absolutt. Offentlig sikkerhet bør aldri kompromitteres for bunnlinjen. Jeg håper vi ser mer bevissthet og handling på dette problemet snart. Leksjon 32. Opplæring av publikum. Vi må prioritere og informere publikum om hvor viktig sikkerhetstiltak er. Definitivt. Bevissthet er det første skrittet mot å gjøre meningsfulle endringer. Nøyaktig. Mange mennesker innser ikke risikoen før det er for sent. Ekte. Utdanning kan gi enkeltpersoner mulighet til å handle og gå inn for deres sikkerhet. Jeg tror workshops og samfunnsprogrammer kan være veldig effektive. Det er en god idé. Å engasjere samfunnet kan skape et sterkt støttenettverk. I tillegg bidrar det til å fremme en sikkerhetskultur som alle kan bidra til. Absolutt. Jo mer informerte folk er, jo tryggere vil våre miljøer være. Jeg er spent på potensialet for positiv endring i lokalsamfunnene våre. Leksjon 33. Sosial hendelsesangst. Hei, er du bekymret for å delta på sosiale arrangementer denne helgen? Ja, jeg føler meg nervøs for å møte nye mennesker. Det kan være så skremmende. Jeg skjønner helt. Det er lett å føle seg overveldet i slike situasjoner. Nøyaktig. Jeg bekymrer meg alltid for å gjøre et godt inntrykk. Kanskje vi kan gå sammen? Det kan bidra til å lette nervene. Det høres ut som en god idé. Å ha en venn der kan gjøre det morsommere. I tillegg kan vi støtte hverandre hvis ting blir vanskelig. Ja. Å vite at jeg har noen kjent rundt vil øke selvtilliten min. La oss planlegge å komme sammen og holde oss til hverandre. Leksjon 34. Vreitlignende eksistens. Det er fascinerende hvordan folk kan bli vredesaktige hvis de ikke er forsiktige i livene sine.
Ja, det er sant. De kan gå seg vill i dette fantomrommet av usikkerhet. Nøyaktig. En person kan bli så oppslukt av bekymringene at de forsvinner. Det er et sterkt bilde. Det er viktig å holde seg forankret i virkeligheten. Absolutt. Å finne balanse er avgjørende for å unngå den følelsen av å være fortapt. Noen ganger hjelper det å få kontakt med det som virkelig betyr noe i livet. Ja. Å fokusere på personlige relasjoner og lidenskaper kan bidra til å bringe klarhet. Jeg er enig. Det handler om å være til stede og ikke la frykten konsumere oss. La oss gjøre et poeng for å støtte hverandre i å holde kontakten med virkeligheten. Leksjon 35. Problemløser. Hvis jeg går til ham med et problem, vil han sette seg ned og diskutere det med meg. Det høres virkelig støttende ut. Det er flott å ha noen som lytter. Nøyaktig. Han roper aldri eller får meg til å føle meg dårlig for å ta opp problemer. Det er forfriskende. Åpen kommunikasjon er så viktig i forhold. Jeg føler meg komfortabel med å dele tankene mine med ham, vel vitende om at han vil være rolig. Det er et tegn på en god venn eller mentor. Alle trenger en slags støtte. Absolutt. Det hjelper meg å tenke klarere om problemene mine. Ja. Når du føler deg trygg, kan du utforske løsninger uten frykt. Jeg setter pris på å ha den trygge plassen å snakke gjennom.